Logikk. Logikk er læren om lovene og reglene som gjør tenking, resonering og argumentasjon gyldig eller logisk. Logiske utsagn. All matematikk uttrykkes gjennom logiske utsagn som er enten sanne eller falske. Definisjon: logisk utsagn. Et logisk utsagn er en deklarativ setning, altså forklarende setning, som gir en påstand som enten er sann eller falsk. En logisk utsagn er enten sann eller falsk. Eksempel på logiske utsagn, simple og sammensatte sådanne. Jorda er flat. Det finnes et menneske som er høyere enn 2 meter. 2 er mindre enn 5. Alle disse 3 er logiske utsagn, og de er simple. Og et simpelt utsagn er et utsagn som ikke består av andre utsagn. Så dette er eksempel på simple utsagn. 2 er mindre enn 5, og 5 er mindre enn 10. 2 er mindre enn 5, eller 5 er mindre enn 10. Hvis 2 er mindre enn 5, og 5 er mindre enn 10, så er 2 mindre enn 10. Dette er også eksempel på logiske utsagn. Men det er utsagn som ikke er simpelt. Og et utsagn som ikke er simpelt, kalles et sammensatt utsagn. Og disse her er eksempel på sammensatte utsagn. Kommentar angående logiske utsagn. Og logiske utsagn kan enten være sanne eller falske. Et matematisk utsagn. Det er et logisk utsagn basert på de matematiske grunnsetningene. Ligning 1.3 til 1.8, som er følgende ligninger. Dette er ligning 1.3 til 1.8. Er eksempler på matematiske utsagn. Altså, dette her er matematiske utsagn. Eksempel på ikke-logiske utsagn. Lukk vinduet. Det er ikke et logisk utsagn, det er en kommando. Donald Trump gjør en god jobb som president. Det er heller ikke et logisk utsagn. Det er en meningsytring. Logiske konnektiver. De logiske operasjonene som slår sammen simple logiske utsagn til sammensatte utsagn, kalles logiske konnektiver. Logiske konnektiver er ikke og eller.
Logiske, konnektiva. Definisjon. Logisk, konnektiva. La P og Q være to vilkårlige logiske utsagn. Vi definerer følgende logiske konnektiva, nemlig ikke P, og dette symbolet er konnektiven ikke. Så har vi P og Q, og dette symbolet er konnektiven og. P eller Q, og dette symbolet er konnektiven eller. Husk også konnektiva. Min huskeregel er at det connecter, altså setter sammen andre logiske uttrykk. Og det er det logiske konnektiva gjør, connecter logiske uttrykk. Logiske konnektiva. La oss se på P, som er utsagnet 2 er mindre enn 5, og Q, som er utsagnet 5 er mindre enn 2. La oss se på de utsagnene med ord og formel, kun med symbolikk, og sjekke om utsagnene er sann eller usann. Ikke P med ord. Med ord og formel så er det ikke 2 er mindre enn 5. Kun med symbolikk så er det ikke 2 er mindre enn 5. Og da ser vi at denne påstanden er sann, og når vi har ikke foran, så blir det usant. Med ord P og Q. Med ord og formel 2 er mindre enn 5 og 5 er mindre enn 2. Kun med symbolikk 2 er mindre enn 5 og 5 er mindre enn 2. Da ser vi at vi har en påstand her, 2 er mindre enn 5, som er sann. Og en annen påstand, 5 er mindre enn 2. Den er usann. Og sann og usann er totalt sett usant. P eller Q. Så tar vi det med ord og formel. 2 er mindre enn 5, eller 5 er mindre enn 2. Kun med symbolikk, 2 er mindre enn 5, eller 5 er mindre enn 2. Da ser vi at vi har en påstand her som er sann, eller en annen påstand som er usann. Men da er det nok av at en av dem, når vi har eller, er sann, så blir hele påstanden også sann. Dette er altså logiske konnektiva som setter sammen utsagn, connecter eller setter sammen. Det er en enkel huskeregel. Kommentar logiske konnektiva. Vi bruker ikke disse symbolene spesielt mye i kompendiet, men de dukker opp her og der, og da er det greit å vite hva de står for. Med de logiske konnektivene ikke, og eller, kan vi lage mer sammensatte logiske utsagn fra enkle utsagn. Logiske kvantora. To viktige logiske utsagn, eksistens og generalisering. Definisjon, logisk kvantor.
La x være et element i en mengde m, og la p av x være et logisk utsagn om elementet x. Vi definerer følgende logiske kvantorer. Eksisterer x p av x, som er sann hvis det finnes et element x hvor p av x er sann. Så det finnes kan da spores tilbake til dette symbolet, som er eksistenssymbolet, som vi også kaller eksisterer. Og min huskeregel er at dette er som en omvendt e, som er første bokstaven i eksisterer. For alle x p av x, den er sann hvis p av x er sann for alle x. Og det er for alle som vi symboliserer ved dette symbolet. For alle. Og min huskeregel er at dette er en omvendt a, som er den første bokstaven i alle, i for alle. Symbolene eksisterer og for alle kalles logiske kvantorer. Eksempel på logiske kvantorer. Utsagnet «det finnes et tall x» som løser ligninga x i andre lik 2. Kan skrives matematisk. Eksisterer en x og x i andre lik 2. Og da ser vi «det finnes» eller «eksisterer» om du vil, er dette symbolet. Og selve påstanden er det her. Husk også at dette symbolet betyr «og». Kommentar logiske kvantorer. Et logisk utsagn som kan bevises fra andre utsagn, som vi allerede vet er sann, gir opphavet til matematisk deduksjon, og resultatet kalles gjerne en formel.